Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny video. I denne videoen her så tenker jeg å vise dere hvordan jeg sminker meg veldig naturlig, både sånn kjapt, enkelt og vanlig. I dag så skal jeg på jobb, så jeg tenkte å ikke ha på meg sånn alt for mye sminke, men jeg har lyst til å bare sminke meg litt for å føle meg litt freshere. Så jeg starter da med Clinique sin Moisture Surge ansiktskrem. Den her er veldig god, har snakket om den i en veldig god stund nå, og jeg bruker den hver dag. Super duper god hvis du har tørr hud. Den er bare helt fantastisk. Neste jeg bruker er da Too Faced sin Hangover Primer. Og den her har jeg, altså jeg bruker den hver dag, men jeg har liksom ikke fått testet om den er veldig bra eller ikke. Fordi at jeg har ikke noen sånn dag hvor jeg liksom bruker primer i halve ansiktet. Men jeg tenkte å få gjort det snart og bare se om den faktisk gjør noe. Men det føles i hvert fall veldig god på huden, og ja, lukter også helt greit. Neste jeg bruker er da Becca sin Aqualuminous Perfecting Foundation i fargen Fair. Og den her tar jeg bare en dråpe av på beautyblenderen min, og tar den i områder i ansiktet hvor jeg har lyst til å dekke litt ekstra. Jeg kan vise dere. Så jeg tar den bare sånn litt i kinna, rundt munnen, og bare dotter det ut. Blender det ut, kanskje. Og så litt i panna hvor jeg har to kviser. Og bare drar jeg den litt over øynene også. Som dere ser så er det ikke noe sånn kjempe mye, og det ser ikke ut som jeg har på meg noe sånn veldig mye sminke heller. Men den bare jevner ut huden litt, og der jeg er litt sånn rød og sånne ting, så vil ikke det syntes. Og sånn. Neste jeg bruker er da Urban Decay sin Naked Skin Concealer i fargen Light Warm. Den bruker jeg da under øynene, og for å dekke litt ekstra hvis det er noen steder som jeg har lyst til å dekke litt ekstra da. Men i hovedsak bare under øynene for å se litt mer våken ut. Sånn. Så bruker jeg NYX It Stay Matte But Not Flat Powder Foundation i fargen Warm Beige. Dette er litt mørkt. Men jeg bruker det bare rundt om hele ansiktet for å gi litt dekke til resten av ansiktet. Men også å sette da foundation og concealeren som jeg har lagt. Så bruker jeg beautyblenderen min hvis det er noen steder som bare ikke vil bli dekt, liksom. Og dypper den i foundationpudret, fordi det er jo litt dekkende. Neste jeg bruker er Marc Jacobs sitt solpudder i fargen Tan Trick. Med den kosten her fra Real Techniques. Og det her er ikke noe sånn superpigmentert, så du kan på en måte være litt sånn uforsiktig og bare ta det egentlig rundt om litt sånn i hele ansiktet. Og bare se veldig sånn solbrun og brun ut. Og jeg tar den også liksom på toppen av nesa, ikke sånn der, og på siden og sånn. Tar den egentlig bare på hele nesa for å se litt sånn, ja, brun ut. I midtdelen av ansiktet også, så det ikke er sånn, å, brun her og så hvit nese liksom. Litt på halsen. Neste jeg gjør er å bruke en eyeliner fra Gosh. Dette er da i fargen Black Ink, og den er vannfast, så den tar jeg bare på liksom våtkanten oppe. Jeg vet ikke om dere ser noe forskjell, ja. Men det blir bare litt sånn mørkere, og det gjør at jeg har litt mer tydelig vippelinje. Neste jeg gjør er å fylle inn brynene mine, og da bruker jeg egentlig de samme brynsproduktene hver eneste gang jeg sminker meg. Det her er Makeup Mecca sin Perfect Brow Pomade i fargen Light, og bare en skråkost fra Eco Tools. Det er egentlig litt samme hvilken skråkost jeg bruker, men jeg bruker hvertfall den. Jeg bare også fyller inn brynene mine veldig, veldig lett. Gjør ikke noe sånn kjempedramatisk med de, og noe sånn hardt, men bare fyller inn der hårene er litt lysere, og gjør de litt fyllere da, ja. Så koster jeg bare gjennom brynene mine med en sånn kost. Jeg liker veldig godt når koster er sånn her. Nå har jeg bare hatt den, altså den kosten var sånn, så bøyde jeg den over, sånn at den blir litt lettere å følge brynene med da. Og til slutt så setter jeg bare brynene mine med Gimme Brow fra Benefit i farge nummer 1. Det her er for å gi litt ekstra farge, og at hårene skal synes litt mer, i tillegg til at de holder på plass hele dagen. Først så brukte jeg Makeup Mecca sin brow gel, og var veldig fornøyd med den. Men så gikk jeg tom, og så var jeg da i Polen, så da kjøpte jeg meg en ny av denne her, for jeg har hatt den før også. Men Makeup Mecca sin er minst like god. Til slutt så bruker jeg Urban Decay sin All Nighter Setting Spray, og bare tar det lett i ansiktet. Så det er da bare hvordan jeg sminker meg hvis jeg vil ha på litt sminke, men ikke ha på sminke, hvis dere skjønner. Bare veldig, veldig lett.
lett å fjerne, lett å ha på i løpet av dagen. Ser liksom ikke, det ikke sånn at jeg trenger å bekymre meg for at oi, ser øynskyggen min bra ut, eller oi, ser løpstiften min bra ut. Det bare er der. Så ja. Jeg håper jeg likte den videoen her. Hvis det gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Husk å abonner på kanalen min og sånne ting. Og så snakkes vi mest sannsynlig i min neste video. Ha det bra!